Den største delen som jeg sliter med er jo at jeg må sone. Jeg må i fengsel for det jeg har gjort. Jeg må i fengsel fordi jeg har vært så innmari dum og døttet kroppen min med ulovlige substanser som har gjort meg til en annen. Jeg trodde jeg kunne bli veldig god ved å jobbe ærlig, og jeg visste også at vi kunne bli gode, for vi hadde jo allerede hevdet oss bra i amatørklassene. Og det var aldri noe snakk om at vi skulle dope oss, det var et skjellsord. Han har fortalt meg at han satte første sprøyta, anabole steroider, den fikk han prøve, gratis. Og de andre hadde han satt selv i musklene. Du må ikke nødvendigvis vinne for enhver pris. En skal ikke være villig til å gjøre hva som helst for å vinne. Så jeg tror det er viktig å ha det med seg altså, i jakten på suksess, at en tar seg tida til å ta noen verdivalg underveis. Dopingjeger er vi føler at det står i panna på oss når vi kommer inn i en hall eller en arena. Men generelt sett så opplever jeg at vi blir godt mottatt. De respekterer at det er en jobb vi har, en oppgave vi skal løse. Så det er ikke så mange gangene vi på en måte opplever å bli sett ned på. I mange tilfeller så er de veldig glad for at vi kommer faktisk. Jeg var ganske heldig i min klubb, fordi at der hadde en trener som selv hadde vært verdensmester og vært på toppnivå, så de hadde selvfølgelig mye kunnskap om trening og hva skulle til, og også de verdiene de sto for var jo på en måte det som ble gitt videre til oss unge. Man må trene mye, man må øve veldig mye på det man vil bli god til, og det er på en måte det som ligger i bunn. Det finnes ikke noe lett vei.